dag. Det er i disse dager 29 år siden den såkalte Operasjon Storm fant sted. Dette var en militær operasjon. Den fant sted i august 1995, og den resulterte i at kroatiske styrker skaffet seg kontroll over det såkalte Krajina. Dette var et område i det som ved Jugoslavias sammenbrudd omkring 1990 ble til Kroatia, som var bebodd av stort sett serbere. Som en følge av at kroatiske styrker i august 1995 fikk kontroll over dette området, flyktet ca. 200 000 etniske serbere til serbisk kontrollerte områder andre steder. Bare et mindretall av disse har siden den gang returnert. Det skyldes diskriminering, og at deres boliger og annen eiendom har blitt overtatt av andre. Dette er trolig den mest omfattende etniske rensning i Europa etter 2. verdenskrig. Man skulle tro det var mye oppmerksomhet omkring denne tragiske hendelsen. Man skulle tro at det var minnedager, at massemedia skrev om fordrivelsen av 200 000 serbere. Man skulle tro at menneskerettighetsorganisasjoner hadde engasjert seg, forsøkt å skape oppmerksomhet om denne tragiske hendelsen. Men nei, det er total taushet om Operasjon Storm og fordrivelsen av 200 000 serbere i Norge og andre vestlige land. Så grunnen til at jeg i det hele tatt ble klar over at det nå var årsdag for Operasjon Storm, var at jeg gikk inn på Facebook-siden til en serbisk dame jeg kjenner, og der leste en artikkel da om Operasjon Storm og fordrivelsen av 200 000 serbere. Ellers hadde jeg ikke vært klar over dette, for det, som sagt, det er totalt taushet om denne hendelsen i Norge og også i andre vestlige land. Men la oss nå se på hvordan Operasjon Storm fremstilles i Vesten. Et sted å starte på i den forbindelse kan være å gå til den norske utgaven av Wikipedia. Der finner man en artikkel, men en veldig kort artikkel. Hvis du printer den ut, vil jeg tippe den utgjør ca. en halv side om da Operasjon Storm, der man kan lese følgende. Ja, for det første at dette var en militær seier for Kroatia. Det står at Kroatia fikk kontroll over det som omtales som dets historiske grenser. Det står at det var positivt at Serbia ikke støttet serberne i Ukraina militært, altså slik at Kroatia da kunne vinne denne militære seieren. Og det sto at denne operasjon Storm tvang Serbia til å gjøre innrømmelser i Bosnia-Herzegovina. Og dessuten nevnes da at 150 000 til 200 000 etniske serbere forlot området etter operasjon Storm. Det er det hele, så altså, hovedvekten er på de militære hendelsene. Dette fremstilles som en militær seier for Kroatia, og de serbiske flyktningene er liksom knapt en bisetning.
Hvis man går til den engelske utgaven av Wikipedia, så finner man en langt mer omfattende artikkel, men også der er hovedvekten på de militære begivenhetene som beskrives veldig nøye. Hvis vi går til vestlige massemedier, så er det i dag null, absolutt ingen oppmerksomhet om operasjonsstorm og etnisk rensning, fordrivelse av 200 000 serbere. I dag er det totalt taushet om dette. I 1995, da disse tragiske hendelsene fant sted, så ble selvfølgelig flyktningene, fordrivelsen av den serbiske befolkningen, omtalt av vestlige massemedier. Men altså, hovedvekten var også den gang på dette som en kroatisk militær triumf. Man hadde bilder av smilende kroatiske soldater. Man hadde bilder av den daværende kroatiske presidenten, Franjo, ja, den er sagt Franco Tudjman, sammen med kroatiske soldater. Så det var liksom den militære seieren som var i fokus. I denne forbindelse er det selvfølgelig fristende å foreta det vi kan kalle Russland-testen. La oss anta at i tilknytning til Krims gjenforening med Russland i 2014 hadde skjedd en etnisk fordrivelse av 200 000 krimtartarer, eller at 200 000 krimtartarer hadde valgt å forlate Krim. Er det noen som tror det hadde vært taushet i Vesten, i Norge og andre vestlige land, og om dette? Svaret er selvfølgelig nei. Du hadde sannsynligvis hatt en minnedag. Du hadde hatt mengder av oppslag i massemedia. Menneskerettighetsorganisasjoner hadde gått ut, kanskje krevet sanksjoner, jeg vet ikke hva. Det hadde vært en voldsom oppmerksomhet omkring dette. En kanskje mer relevant sammenligning er å sammenligne Operasjon Storm og den etniske rensningen, fordrivelsen av 200 000 serbere, med den såkalte Srebrenica-massakren i 1995. Altså, Srebrenica-massakren var, som jeg tror de fleste vil vite, en massakre, en krigsforbrytelse, under borgerkrigene på Balkan på 1990-tallet. Den resulterte i at ca. 8000 bosniske muslimske menn mistet livet. Altså, det var selvfølgelig, dette var en massaker, krigsforbrytelse, men det var liksom en av mange massaker, krigsforbrytelser. Altså, alle sidene under disse forferdelige krigene begikk massaker og krigsforbrytelser. Og det er vanskelig å si at serberne egentlig var noe verre enn de andre. Men altså, dette har fått en voldsom oppmerksomhet, altså denne Srebrenica-massakren. Den har blitt fremstilt som et folkemord. Du har en internasjonal minnedag. Hvis du går til Wikipedia, så vil du finne virkelig megaartikler på norsk, engelsk og andre språk. Jeg vil si at skal du lese den engelske artikkelen om Srebrenica-massakren på Wikipedia, tar det deg nærmest en dag. Altså, det er en voldsom oppmerksomhet om dette, detaljert kartlegging av hva som fant sted. Det har vært en omfattende pressedekning, massemediedekning, som pågår altså, frem til i dag. Den pågår fremdeles. Og også i Norge, tilsynelatende, arrangeres det også turer til Srebrenica. Dagens serbiske ledelse, for eksempel president Aleksandar Vučić, altså han og andre serbiske ledere, må offentliggjøre avbikt for Srebrenica-massakren.
massakren. Derimot er det ingen som krever at Kroatia eller kroatiske ledere, politikere, på noen som helst måte må beklage operasjonsstorm og fordrivelsen, den etniske rensningen av 200 000 serbere. Tvert imot, og operasjonsstorm feires nær sagt på linje med nasjonaldagen i dagens Kroatia, uten at noen reagerer på dette, uten at omverdenen reagerer på dette. Så det er altså slik at en hendelse som Srebrenica-massakren, som tross alt ikke var noe mer enn en av mange tragiske hendelser og forbrytelser under krigene og borgerkrigene på Balkan på 1990-tallet, denne hendelsen får 100 eller kanskje 1000 ganger så stor oppmerksomhet som Operasjon Storm og fordrivelsen av 200 000 etniske serbere, som du ikke kan kalle noe annet enn et regulært folkemord. Altså en massakre får 100 eller 1000 ganger større oppmerksomhet enn et regulært folkemord. Men altså, dette er selvfølgelig ikke tilfeldig. Altså, for å ødelegge Jugoslavia, som Vesten hadde bestemt seg for å ødelegge, valgte Vesten å ødelegge Serbia. Og for å ødelegge Serbia støttet man kroater, bosnere og andre som ønsket å ødelegge Jugoslavia og Serbia. Og som gjerne også sto for etnisk rensning, fordrivelse av etniske serbere. I det som en gang var Jugoslavia, støttet Vesten beviselig etnisk rensning. Det er et historisk faktum som ikke lar seg diskutere. Så Kroatia var siden opprettelsen av en uavhengig kroatisk stat i 1991 en amerikansk klientstat. Og denne klientstaten forsynte amerikanerne rikelig med våpen og militære rådgivere, etterretningsinformasjon osv., inkludert våpen, rådgivere og etterretningsinformasjon, som gjorde at Kroatia i 1995 kunne gjennomføre Operasjon Storm og fordrive 200 000 etniske serbere. Og altså, sivilbefolkningen i stater USA og Vesten har de definert som fiender eller et problem som de ønsker å bli kvitt. Som for eksempel Serbia på 1990-tallet. Altså, sivilbefolkningen i denne type stater, altså stater Vesten har gjort til sine fiender, altså, de har i høyden status som statistikk. De er ikke mer verd enn de 500 000 irakiske barna daværende amerikanske utenriksminister Madeleine Albright sa at det var ok at sultet i hjel for at USA skulle få virkeliggjort sine utenrikspolitiske mål i Midtøsten. Takk for oppmerksomheten.